Da må vi fortsette.
Thank you.
det er toppen hvis vi har meg nå. Jeg gjennomfører. Det har ikke vært avgjort da før på det siste løpet.
Nå, står i mål og kommer i mål. Ja, det tråkket litt i kanten her. Det målet var det mange. Thank you.
de har hostat upp sig här på Hedmarken i Härja. Det är roligt.
Yeah, pretty much.
Bruker instruksjon. Så får vi gå fra både en som er i natteri. Og vi tar han over på, og vi tar han på, og vi tar han på, og vi tar han på.